Ja, hei sånn, og velkommen til Bergen Offentlige Bibliotek sin livestream i dag. Jeg håper dere har på dere sjumilstøvlene, eller hva enn det heter med sånne veldig lange, lange støvler du har langt opp til lårene. Fordi vi skal på fisketur. Yes! Jeg heter Lars. Jeg er hypet. Dette er kjempekult. Jeg heter Lasse, og med meg har jeg folk fra spillteamet som du sikkert hører. Vanligvis ville jeg sagt venner, men siden du begynte å lese, le her på hypingen min, så tror jeg må reevaluere dette vennskapet her, altså. Men jeg har i alle fall med meg Helene. God dag, Helene. Hallo. Er du klar for fiske igjen? Er du like hypet? Altså, du smitter over, skal du ha. Ja, det høres veldig feil ut på denne tiden av verden og denne tiden av koronapandemien. Vi håper å unngå smitte, det er derfor vi tar denne her fisketuren hjemmefra. Men vi har også med oss Jeanette. God dag, Jeanette. God dag, Lasse. Er du stor på fisking? Ikke noe lenger. Jeg likte veldig godt å fiske før, men nå er det ganske lenge siden, så jeg er spent på hva digital fisking kan lokke med. Men du har fiskeerfaring, med andre ord. Mm-hmm. Ja, men da har vi et ekspertpanel her i dag også, det er bra å vite. Absolutt. Vi har så klart med oss Grim i dag også, det er han som sitter her med kontrollene. Har du fiskeerfaring? Jeg har fiskeerfaring. Men det var når jeg var liten. Så husker jeg at en gang når jeg var sånn 24-25 eller sånt, så tenkte jeg, det er år og dag siden jeg fisket igjen. Mm-hmm. Og så skulle jeg ut og fiske, eller jeg liksom pakket sekken min, tok frem den gamle fiskestangen, og så kom jeg på, ja, hvordan sløyer jeg en fisk igjen? og så pakket jeg ned alle sakene mine. Ja, nei, sløying er jo så klart den kjipeste delen av fisking, foruten den skal man etterpå der man må spise den. Så digital fisking er vel kanskje egentlig det som passer meg aller, aller best. I dag har vi også med oss en gjest. God dag, Andreas. Du var jo med oss på podcast tidligere i dag, og du er også med på livestream i dag. Det er superbra. Er du en fiskeaffeksjonado? Jeg har en fiskestang i boden. Men, ja, da har du mer enn meg. Ja, jeg brukte den faktisk en gang i fjor sommer. Ja. Men fikk ikke fisk akkurat da. Men, Nei, men da har du moderne fiskeerfaring, og det er jo sikkert mer enn resten av oss her hatt på lenge. Ja. Yes, men det spillet vi skal spille i dag er The Fisherman Fishing Planet, som du ser her. Dette her er en fiskesimulator, der man er en fisker og skal fiske da etter normale fisk og eksotiske fisk på mange forskjellige steder i verden. Som simulatorer så ser jeg for meg at dette her blir en virkelighetstilnærmet opplevelse. Vi får se hvor realistisk det er. Vi vet jo ikke hva før vi har prøvd. Spillet har en PG-rating på 3 år, så dette her er egentlig et spill som egner seg for alle som er glad i fisking og er mindre glad i sløying. Nå sier jeg at for de som er mindre glad i sløying, men nå har vi ikke spilt spillet. Kanskje sløying er en stor del av opplevelsen. Det er spennende. Hva forventer du, Jeanette? Har du store sløyeforventninger? Jeg forventer at det er sløying, og jeg gleder meg til å se Grim sløye som tydeligvis ikke har gjort dette på en god stund. Da. Ja, hva tenker du, Grim? Er du klar? Jeg håper at det er sånn press square to sløy. Tenker du da med quick time events og greier? Jeg er quick time events, kan jeg, selv om jeg ikke kan sløying. Ja, men altså, her er et Jeg forventer quick time. Quick time sløy. Hva med deg, Andreas? Har du spilt dette før, eller er du helt blank du også? Nei, helt blank. Nei, men det er bra. Grim, vær så god, du må sette i gang og vise oss hvordan man fisker i den digitale verden. Med glede. Det er bra. Bare vente på den loading-skjermen her. Jeg vil nevne at det står også at det er internet connection required to play. Ja, det er jo litt rart. Dette er jo egentlig et singleplayerspill. Nå skal det sies at dette egentlig var originalt sett et multiplayerspill som har blitt fått seg en singleplayer-utgave. Det er jo den singleplayer-utgaven vi har til utlån, men det har vel også multiplayer-funksjoner, tror jeg. Og da kreves det jo så klart internett. Men selv da singleplayer-opplevelsen virker det som krever internett, så skal du låne dette på biblioteket, så må du ta og passe på at du har konsolen din koblet til nett for at du skal kunne spille det.
Her har vi det som jeg vet veldig mange av dere er glad i spillgruppen. Ja, character creation! Oh no! De neste 45 minuttene vil være her. Det ser ikke ut som det er veldig mange alternativer her, så du kan jo få et valg fra deg først, Helene. Hvilken face? Eller melde deg, jeg forteller. Jeg synes at jeg tror det er den du er på nå, den i midten oppe. Ok, ok. Siskin tone skal vi ha, Jeanette? Jeg takk til lenger mot venstre igjen. Der, ja. Nei, ja. Altså, vi kan ikke være alt for bleik, da skremmer vi vekk fisken, det går ikke. Det er helt riktig. Andreas, si oss eye color. Ja, grønn som meg. Ja. Godt valg. Okay. Da får jeg velge håret, håper jeg. Yes. Det var ikke mye å velge om, altså. Da tar vi tar Mitchell. Vi tar Mitchell. Ja, er det den? Hvilken av de er det? Jeg tror det var den du hadde. Den, med, den ja. Den? Ok. Ja. Nei, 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 nei. Den? Den i midten, ja. Den i midten, nei. Right. Dette er grunnen til at jeg gjør all character creation alene. Vi tar grønne pants. Fordi jeg er kverulant, er det det du prøver å si her? Bare generelt. Vi tar grønne pants, sånn at de tror at det bare er tre blader som stikker ned i elven. Smart. Mm, og det matcher jo øynene, så det er viktig med den der, ja, det er helt sant. Den matchingen der. Det er tross alt det første man må tenke på når man skal ut og fiske, at, ja, at buksen stilende. Du har på matcher øynefargen din. Ja, det er jo sånn det er med alt mulig sånne Instagram-turmennesker. De må jo ha treningstøy som matcher, som ser bra ut på bildet. Turen er ikke det viktige, det er viktig at de ser bra ut når de går tur. Du har helt rett. Og det er altså også, fisking er jo også en publikumsopplevelse, så det er jo veldig viktig at man ser skikkelig ut. Det jeg er mest spent på her er jo egentlig, skjønner vi hva fisk vi fanger når det står på eng, når de bruker de engelske navnene på fiskene? Det er jeg veldig spent på. Jeg tror rett og slett, Jeanette, at du nå får det gjeve oppdraget av å være Google Translator når det kommer til fiskenavn. Great. I appreciate it. Okay, så veldig idyllisk ut da. Jeg kunne godt ha hatt påskeferien min der. Hvor tenker dere at vi er nå? Hvor ser dette ut som? Er dette liksom ute i hagen, eller er det et helt annet sted i verden? Vi er på hytten, ikke vi der da? Det jeg tenker. Jeg synes det ser rimelig eksotisk ut, så hvis du har en sånn hytte som dette her, så forstår jeg at du ikke får reist dit denne påsken. Okay, jeg må bare si at kontrollerne her, de føles ganske ræva ut, altså. Det er... Som Crosswipe sier i chatten her, det ser jo lovely ut, det er nesten som å være ute. Så her er vi, det er en vakker visuell opplevelse, det er jeg helt enig med. Så egentlig, det vi prøver å se her, er dette det perfekte lockdown-spillet? Mm. Vi får se om det har en fiskesløing quicktime mini-event. Ja. Det ligger på, tenker jeg. Har du napp nå? Ja. Nei, det er urealistisk. Ah. Let it go if you like. Release. Okay. Det er fint. Skal vi ha, i stedet for å ha, skal vi se, det var altså en blågjellet solabbor. Det står med like mye som det engelske navnet for meg. Hva er i alle fall det Google sa? Dette her er jo en simulator, så innholdet og så klart uttrykket prøver jo å være så virkelighetsnært som mulig. Så dette her er nok kanskje også en fisk som finnes i virkeligheten. Andreas, det er jo du som er eksperten vår her. Ja. Du har jo fisket de siste 5 årene. Tenker du, føler du dette her, er dette noe du har sett i naturen? Jeg vet ikke. Jeg har satt på en brygge sist jeg fisket. Det var innsjø. Ja. Så kom det en båt forbi, og de sa, eller han sa at det fantes ål der. Ja.
Kanskje vi får noen ål i det for dagen. Ja. Jeg vet ikke, altså, det er jo... Dette stedet er jo sikkert et eller annet ekte sted i Amerika eller noe sånt. Sør-Amerika er inntrykket jeg får, altså. Det ser veldig utrolig ut. Sør-Amerika, ja. Mm. Jeg fikk litt sånn Red Dead Redemption 2-vibes, men det er kanskje bare fordi jeg spilte mye i det siste. Dette crossoveren vi aldri visste vi trengte. Går det an å fiske i Red Dead Redemption? Ja. Kan man det? Det er sånn legendary fish quest, så masse sånn. Må du sløye fisken i Red Dead Redemption? Jeg tror det er sånn Arthur animasjon på det. Altså, det er jo sånn animasjon på når du sløyer alle dyr og sånn. Det er sant. Veldig grafisk og sånn. Ja. Ja. Føler du roen senker seg når Grim nå, så du står der med fiskestangen i hendene og snøret i vann? Nei, jeg... Jeg er mest irritert over at jeg kan ikke trykke på options. Så jeg kan ikke endre hvor raskt... Nå er det noe sånn... Nå er det noe bakgrunnsmusikk, ok. Så da kan jeg slappe litt mer. Okay, ja, så langt har jo spillets gameplay vært veldig simpelt. De har jo bare sagt, ok, her, gå bort til kanten av vannet, kast ut snøret, trekk opp en fisk, kast den ut igjen. Det er det eneste vi har sett så langt. Men nå, så du har kommet inn i menyen, så ser vi jo at dette her var jo bare så vidt et snus på overflaten. Pun intended. Her er det jo masse mye mer. Vi kan gå i dybden, rett og slett. Ok. Og så er det en eller annen type sånn der Google Maps-løsning, jeg ser. Jeg merker allerede at det er en hel haug av ting å trykke på her. Ja, jeg føler at det er litt overveldende. Altså, det er litt for mye. Ja, det er litt... Ok, la oss se hvor langt det kan gå, da. Ok, kan jeg trykke på... Nei, må jeg trykke på runding, kanskje? Nei, jeg kan ikke. Jeg er midt i tutorial, så det får ikke lov å gjøre noe. Og her er det en usynlig vegg. Mm. Så jeg kan liksom ikke gå og fiske hvor jeg vil. Det kan jo hende at det er på grunn av at det kan jo være at fordi det er bundet til tutorialen. Vi får se, senere om vi klarer å komme oss gjennom. Ja. Litt som i real life. Veldig mange usynlige vegger i real life. Det. Men der borte er det en koselig hit. Er det kanskje Jeanette sin? Det er min. Det er jo neste spillmøte der, Jeanette. Hva sa du nå der? Da må vi ha neste møte der. Ja, bare koronarestriksjonen slipper opp litt, så kan vi absolutt det, vet du. Altså, du kaller det hytte, resten av oss kaller det palass. Hver av oss kan sikkert ha 15 meter sosial distanse til de andre i det gigantiske arealet der. Ja. Hva er det du gjør på nå, Grim? Hva, uten å fiske litt mer konkret? Jeg forfølger instruksjonene på skjermen. Ja. Det var tydeligvis for grunt der. Jeg kastet ut snøret mitt, så jeg ville at jeg skulle justere lengden på snøret. Hva er en crappy for noe? Altså, navnet gir til meg så mye. Jeg forventer ikke at det er en god fisk. Eller han spreller. Ja, det gjør han. Hey, level 2, ok. Mm-hmm. Og da fikk du $1,500. Jeg må begynne å fiske. Oi. Hva er disse items? New items available. Oh, nei. Kjekt, eller... ja... Er det nye ting som du har, eller nye ting du kan kjøpe? Det er nye ting jeg kan kjøpe. Ok. Jeg lurer på om det er sånn... Og så har du fått litt vann å fiske i, og det var i Texas. Ok. Er vi i Texas nå? Det vet jeg ikke, men den Lone Star Panda eller noe sånt kom det opp
Det var i hvert fall i Texas. Ja, for hvis dette er Texas, så hadde jo Andreas rimelig rett når han kom med den Red Dead Redemption sammen igjen. Ja. Så du er kanskje mer kjent med turen der enn det jeg... kanskje det. Red Dead Redemption 2 er også et spill som jeg har på PlayStation min, som vi snakket om rett før vi gikk live her. Og det er også et spill jeg har tenkt å komme tilbake til. For det er jo kjempekult, men jeg er ikke så flink til å komme tilbake til ting. Ja, hvor langt har du kommet? Jeg er nede i den New Orleans-aktige byen, og skal bølle med han kisen som har double-crosset oss. Ja. En som... Nei, det tar seg litt opp på slutten. Ja da, jeg forventer at det er på vei til å gå i globalistisk. Stakkart Dutch mister grep på virkeligheten. Ja, altså det skjer veldig mye på slutten der. Det er jeg redd for. Ja. Nei, for det er jo en utrolig god historiefortelling, Red Dead Redemption, og en utrolig vakker verden, en kul simulering av, eller en kul representasjon av settingen. Men selve gameplay er jo liksom det som jeg tenker, liksom, det er ikke så nytt og spennende. Så det er liksom det som holder meg tilbake med at jeg føler at gameplayet, jeg er egentlig litt ferdig med gameplayet. Og da er det bare fortellingen og ambiensen som trekker meg videre. Ja. Men her, i fiskespillet, så går jo man aldri lei av gameplayet, for det er jo det som er kjerneopplevelsen. Man blir aldri lei av å fiske. Dere har vel altså, alt mulig av spill, nesten alle spill i hele verden, det er vel egentlig en nødvendig komponent nå etter hvert, har jo en fiskekomponent, en fiskeminigame. Altså Stardew Valley har fisking, World of Warcraft har fisking, Red Dead Redemption har fisking, alle spill med selv Med respekt for seg selv, har jo et fiskespill. Hva er favorittfiskeminigame deres? Er det et eller annet som har skilt seg ut som, liksom, ok, her har jeg brukt mye tid på fisking, ja? altså, correct me if I'm wrong, Helena, men Twilight Princess, der kan man fiske. Er ikke det spillet man kan fiske? Zelda Twilight Princess, husker du? Er ikke det? Jo, jeg mener det. Og jeg tror det må være min favoritt. Fordi at der bruker du Wii-kontrolleren og nunchucken, som om at du må sveive inn ordentlig når du får denne fisken. Du må faktisk ordentlig sveive inn. Det synes jeg var gøy med det. Ja, så det er ikke bare å trykke på X sånn som Grim gjør nå, du må faktisk veive det rundt. Oi, er det en spiller? Hvordan kan jeg slå? Prøv å fiske spillere. Jeg tror det er stenspillere. Jeg tror faktisk det er stenspillere. Men jeg må bare... Oh, disse kontrollene, altså. De er... Go to the mission, the untrack. The missions, ok. Ja. Det ser ut som du har fått mye mer frihet i hvor du kan bevege deg nå, da, enn hva du hadde i sted. For nå jogger du jo rundt denne lille dammen her. Badedammen til Jeanette, rett utenfor hyttene. Yes. Men har dere virkelig ingen... Altså, nå snakket dere om Twilight Princess litt, men... Jeg vet at dere har spilt Stardew Valley en del, begge to av dere, tror jeg. Er det kun jeg som bruker kjempemye av tiden min i Stardew Valley på fisking? Det er jo den beste måten å tjene penger på, selvfølgelig fisker du i Stardew Valley. Jeg med mine over 180 timer i Stardew Valley på bare PC-en, pluss Switch. It's Der er jo fiskeminigame også ganske etter, så du slenger ut i snøret, og så liksom holder denne greien i balanse på midten, sånn at han ikke ryker snøret ditt. Så liksom, det er ikke bare å trykke og vente og trykke sånn som det er i World of Warcraft. Nei, du må jo faktisk følge med og gjøre noe. Det er faktisk aktivt gameplay. Ja. Så selv om det ikke endrer seg så veldig mye, så er det liksom alltid en utfordring man må gjøre, og det gjør jo at det er litt fresht. Ikke superfresht, men altså, det er ikke bare å gjøre det samme på nytt og på nytt igjen. Du må liksom forholde deg til litt forskjellige, på litt forskjellige måter hele veien. Ja, og så er det liksom, når du skal prøve å få inn fisken, så er jo hvor godt du gjør det kan jo påvirke også hva kvalitet fisken du får opp er, og det er mye faktorer involvert i den lille greia der. Ja, det er mer kompleksitet man skulle trodd, men så klart ingenting i sammenligning med
first class simulatorer som dette her. Der, altså, dette her er jo et nivå for seg selv. Nå har jeg spilt nok, unnskyld. Det skulle jeg si. Jeg har ikke spilt Animal Crossing, men der er jo fisking en ganske stor del av det hele. Mm. Så vidt jeg har forstått. Jeg har satt du har vel spilt det en del, Helena? Ja. Det kan sammenlignes litt med Stardew. Sånn i mekanikken og sånt. Mhm. Og det er absolutt en stor greie, det er også for å samle inn og selge og sånt også. Ja. Så det... Kan man ikke også få items på krogen? Jo. Ja. I begge to. Ja, det er jo også kult med Stardew Valley, med at man da kan få de der skattekistene mens man fisker. Mm. Så ja, det går kanskje litt utover kvaliteten på fisken, men du får jo en skattekiste med kull i... altså, det er nesten alltid kull man får. Ja, det er dessverre ikke tull engang. Men der tror jeg nok Stardew Valley har en leg up i forhold til dette spillet her, for så langt har vi ikke sett at Grim har trukket noe skattekister opp av sjøen, eller badebassenget til Jeanette. Han har kun trukket opp slimete, sprellete fisk. Men det er jo derfor vi er her, er det ikke? Jo. Jeg synes du skal dra til, kan du dra til Miami og så kanskje bli spist av krokodiller eller noe sånt, er det en... Nå tenkte jeg på en haj, fordi det er Jaws vi ser på her. Ja. Hvor åpent er spillet så langt, Grim? Kan du velge andre fiskesteder enn dette her, eller må du liksom vise deg verdig til å kunne komme til andre fiskelokasjoner? Nei, så forløpig så er det kun mulig å gjøre nøyaktig det som spillet spør deg om. Ok, så det formeres i en sånn type tutorial. Jeg nå er crappy. Ja. Jeg fant ut hva crappy var på norsk, skjønner jeg det? Mm-hmm. Om jeg fant ut. Det er en eller annen pigfinnefisk. Ok. Ikke spør, altså. Han hadde et sånn crazy latinsk navn. White crappy. Tydeligvis ikke noe vi har her i dammen utenfor. A deep-bodied fish with flattened body. En type flyndre, kanskje? Ja. Men jeg så det. Det var en abbor. En eller annen abborfisk. Ikke en... Ja, Google Translate forteller meg at han heter hvit crappy på norsk, og det er vel ikke så hjelpsomt, eller? Nei. Proboxus annularis. Skal vi se. Se om norske Wikipedia har noe å si. Jeg er jo mest vant med å fiske med sluk, da. Så dette er jo litt antiklimatisk, nesten. Beneath you. Ja, for nå bruker du hva? Bruker jeg bruker sånn dob. Ja. Ja, det er jeg selv. De gangene jeg har våget meg ut i naturen, så har det vært slukfiske jeg har brukt. Mm. Selv om jeg vet at de kule kidsa har brukt både sånne her dobber som dere bruker, eller så glad fluefisking. Mitt inntrykk er jo at fluefiskere, det er liksom det fiskeverdens rockestjerner. Er det bare mitt inntrykk av det, eller deler dere det? Ja, altså, jeg skjønner ikke hvordan de er klare. Jeg hadde garantert surret hele snøret rundt både meg og alle andre som hadde vært i nærheten. Ja, for de veiver jo opp i luften der, som en... Skulle tro det var rytmisk sportgymnastikk eller noe? Ja. Om de ikke er fiskeverdens rockestjerner, så er de i hvert fall pro-athletes. Ja, det er det. Altså, de snakker om at e-sports, liksom, altså, her er de e-sports athletes. Jeg føler at den betegnelsen er litt rar. Men når det kommer til fisking, så kan jeg love deg at de som fisker med flue, de er virkelig fiskeverdens athletes. Kjekt da. I bakgrunnen så er det en annen spiller. Er det Jeanette? Har du sneket deg inn? Jeg skal til å si det. Jeg prøver å snike. Jeg finner ikke snike-knappen. Det er ikke bra. Er det en crouch-knapp? Det er jo også et viktig kriterie i disse spillene. Det er alltid det viktigste med et spill er om du kan crouche.
Men du er jo den her med fiskestang, Andreas. Har du, er det en slukfiskestang, eller er det en fluestang du har? Jeg tror ikke det er en fluestang. Nei. Men jeg tror jeg har et par sånn flue... Eller en sånn liten boks med sånn flue... baits. Hva føler du har mest av peltreg? Synes du at fluefisking virker kult, eller er det slukfisking som du føler at det er det som får jobben gjort best? Har du gjort noen dype, inderlige tanker på dette? Nei, jeg har ikke det, men jeg tror jeg har en svensk onkel eller noe som drømmer sånn fluefisking, og da, ja. Da dro han liksom rundt i Norge, for eksempel. Mm-hmm. Og i innsjøer, sånn litt eller i elver, så var det sånn fluefiske. Mm. Jeg, helt, jeg tror det var en forskjell der på det ofte er i elver man bruker flueagn. Ja, for det handler jo sikkert om hva type fisk som er der, og hvordan det lures å fange de, og så klart man skal helst ikke... Altså, jeg ser for meg at sluker, min opplevelse med slukfisking er at de har en tendens til å henge seg fast i bunnen, og så ser du de aldri igjen. Mm. Så forhåpentligvis kan man unngå det med fluer, men jeg ser ikke hvordan, de er jo krok de også. Det er åpenbart mye i fiskingens verden som går langt over hodet mitt, kanskje å spille da The Fisherman Fishing Planet vil kunne gi meg litt av den kunnskapen som trengs, og dette spillet kan jo skatt lånes på Bergen Bibliotek. Det er bare å gå inn på mitt.bergenbibliotek.no og søke opp The Fisherman hvis du ønsker å bestille dette her og låne det til deg selv. Nå tar vi så klart og tuller veldig mye med dette spillet, fordi det er veldig annerledes for hva vi vanligvis spiller. Men hvis du liker fisking, hvis du liker simulatorer, hvis du vil ha liksom en realistisk opplevelse, heller da en litt sånn tøysete fremstilling av spill som, av fisking som spill gjerne gir, så er dette her sikkert en bra opplevelse. For igjen, det er en simulator, det forsøker å gi en realistisk fremstilling av aktiviteten. Så hvis du tenker at spillet bare tøys og fjas, så er dette nok bedre for deg, fordi dette her er ikke tøys og fjas. Det er vi som er tøys og fjas i dette tilfellet. Det er veldig sant. Kjøpte du et nytt etui nå, Grim? Jeg må rett og slett si at jeg har ingen peiling på hva det er jeg innfører på. Jeg ser nå, det er mange fine fiskestenger der i hvert fall. Jo, altså spillet tvinger jo meg. Altså, jeg får ikke lov til å gjøre noe annet enn... Altså, jeg kan ikke liksom flytte meg ut i... Og jeg må bruke den høyre analogstikken. Wow, ok. Jeg hører allerede nå at du er misfornøyd med hvordan kontrollene fungerer når du spiller. Ja, så den venstre analogstikken, den gir meg tilgang til denne her menyen der oppe. Display... Nei, ikke display. D-paden gir meg mulighet til å... flytte nedover den menyen på høyre siden her, nei, på venstre siden. Og høyre analogstikk gjør at jeg kan velge ting som er på siden. Det er spennende. Jeg føler at her har de som har laget dette spillet gått helt inn i at vi skal bruke alle funksjonene som er på DualShock-kontrolleren for å utnytte mulighetene. Det er litt sånn som jeg hadde har PlayStation sin håndholdt Vita. Ja. Og der har jeg et Assassin's Creed-spill. Og det greia med Vita er at du har touchscreen foran, men du har også en sånn touchpad bak. Ja. Og det er i dette spillet her, for å åpne en konvolutt, så måtte du ha en finger på skjermen foran, en finger på touchpaden bak, og så måtte du gli over begge. Som om du åpnet konvolutten. Ja, det virker absolutt som de har anstrengt seg for å bruke så mye av kontrolleren som mulig. Men vanligvis ville jeg sett for meg at det som Grim nå har beskrevet, kunne du helt fint gjort med venstre stikken. Altså, bare gi oss en musepeker på skjermen, så kan du styre den med en av disse. Det kan du også gjort. Ja. Så klart, det man vanligvis bruker venstre stikken til veldig mye på kontrolleren, så kanskje jeg tenkte at okay, det blir for mye slitasje. Vi flytter rundt bruken til de andre delene av kontrollen, sånn at venstrestikken ikke knekker, fordi du kommer til å være i denne menyen mye, for det er mange, mange ting du trenger når du fisker, veldig åpenbart.
Så egentlig det du sier er at du tror at skaperne bak dette spillet har tenkt vi må fikse problemet med slitasje. Jeg tror rett og slett at de bør nomineres til en designpris. Det er det jeg hører. Ok, sjekk da, folkens. Hvis det er gjort med vilje. Hva sa du der? Sjekk da. Hvis du ser en beskjed helt nær, så hører jeg der. Not enough space for the rod. Creek Pro 7 feet 7 inch. Move one rod from the doll to your home. Storage or buy a bigger rod case. Ok, hva betyr det? Hvor er rodcasen? Det er vel spørsmålet da. Kjøpte jo nettopp en rodcase. Hvor er den? I have no idea. Ja, det er jo rimelig uoversiktlig dette spillet, dessverre. Jeg ser for meg at som de fleste indie-simulatorer, så må man komme inn i det før man forstår det. Og når man forstår det, så er det likevel ganske clunky, men man klarer å navigere det. Heldigvis har jeg så mye penger at jeg kan bare kjøpe disse tingene på nytt igjen, da. Equip Creek Pro 7 foot 10 inch onto a free rod slot on the doll. On the doll. Er det doll-koden han er ditt? Hva? Hun lager en eksotisk danser i Las Vegas. Jeg forstår, altså, hvis den delen av spillet ikke er med, så forstår jeg jo PG-ratingen på kun 3 år. Ellers hadde nok sikkert PG-ratingen vært høyere. Oh gosh, hvor er det? Altså, nå er jo dette spillet laget i Unity, det så vi jo i introen. Så hvis man klarer å få tak i grunnfilen, så kan man sikkert lage noen ganske gøye modifikasjoner. Kjekt da. Du har kjøpt en sånn spol med snøre, eller gutt. Og hvis du ikke vil bruke alt, så kan du justere det. Punkt for punkt. Ja, men altså, alle vi som har utrolig mye fiskeerfaring, vet at ingenting er verre enn å ha alt for mye gøtt. Ja, det er sant. Fordi da snurrer det seg rundt om alt. Men det er jo du som beklager. Jeg kjenner allerede at det er alt for mange greier i dette spillet for meg, men jeg kjenner noen som ville elsket dette her. Jeg tenker at hvis du er litt inne i fisking, hvis du vet hvorfor det er viktig å justere lengden med gutt på snellen din, så ville du forstått at dette her må jo man gjøre. Men for meg, som vanligvis er vant med at gutt er noe som er på snellen, og så kan du fiske, så forstår ikke jeg hvorfor man skal bry seg. Men du, Andreas, du er jo eksperten vår. Hva tenker du der? Ja, jeg opplevde faktisk det at det snurret til seg for 4 år siden eller noe sånt. Ja, og da tenker du at hvis du hadde da hatt mindre gutt, så ville det vært bedre, er det tanken? Ja, ja. Jeg tror jeg måtte kjøpe en ny sånn... Snelle. Ja, ny... Eller... Ja, hva heter det? Fiske... Snor? Ja, gutt. Snor, ja. Heter det gutt? Snor, jeg vet. Jeg har ikke hørt om det. Reels heter det vel på... Reels. På bergensk heter det kanskje... Jeg må kjøpe lisens for å fiske i Tjekkia. Ja, du kan ikke drive med rovfiske, eller tyvfiske, ja, eller hva er det for norsk? Det høres realistisk ut. Fiskekort. Advanced fishing license. Let's go. Avansert tjekkisk lisens. De er jo ikke så dyre, de lisensene. Ikke i forhold til hva du tjente med å fange en fisk. Ja. 1500 dollar for å fiske 3 white crappies, eller hva? For forhåpentligvis noe annet med en crappy kjekker, da. Forhåpentligvis. Og nå reiser du deg. Dette er utrolig utopisk dette spillet her, for å reise med fly på tvers av landgrenser. Oi, oi, oi. Oh, er det sånn real-time... Nå vet du at dette her er langt ut i fiksjon. Sånn gjør jeg det ikke. Den simulerer den ekte reisetiden fra Texas til... Og i mellomtiden så kan du gå gjennom inventaret ditt igjen. Høres bare ut. Jeg får sånn war flashbacks til Animal Crossing. Er ikke dette her samme lille pitten til Jeanette? Det var det jeg hadde tenkt. Har hun hytte i Tjekkia også?
Konspirasjonsteori, de bare tar et nytt skilt opp. Ja. Vi bare warper hele så, ja, hun setter seg inn i et fly, og så sier de, nå må dere sove, for nå er det overflygning over Atlanteren. Og så tar du og sovner litt, og så når du våkner opp igjen, altså fly beveger seg ikke. Så kommer du ut samme sted, de har bare endret litt på omgivelsene, og skiltene, som dere ser. Åh, oh, men det er jo tåke. Er det tidlig om dagen? Er det en indikator på, ja. Fem, hvordan har du klart å stoppe på Tille? Wrong spot. Bare vent. Hvordan snurrer du inn snørene? Gjør du det manuelt med å snurre et eller annet? Ja, jeg holder inne R2, og så kan jeg gjøre det raskere med å holde inne X i tillegg. Så jeg holder inne X i tillegg. Og jeg håpte du måtte snurre rundt på de der thumbsticksene. Det hadde vært mye mer autentisk. Det er noe som jeg kan... jeg føler at de mister den designprisen sin nå, altså. Ja, det... ja, okay. Det krever alt av dybdesynet. Ja, hva synd er tåke? Og der på indikatoren så var det sånn at du måtte trykke på rett tidspunkt, så nå var det jo plutselig litt mer player skills involved enn det det har vært tidligere, etter hva jeg har sett. Ja. Hva prøver du å huke en fisk, eller siden du snurrer så sinnssykt fort inn igjen? Jeg tror han bør bite før du trekker inn snøret. Nei, altså ellers så synker han bare på bøen. Ja, litt kan han synke, men han bør sikkert ikke synke helt i bøen. Men altså, ikke kjøp meg, jeg mister bare alle slukene mine, fordi de henger seg fast i bøen. Han skal synke ned, står det der. Skal han det? Ja, du må bare synke. Hvorfor vet du hvordan står det der? Altså, jeg har huket så mange fisker. Det er min... en av de beste... De tingene jeg er best til i verden er å huke fisker. Ja, du noen nibbler, så bare trekker du til det, liksom det som... Ja, ja. Nøkker til! Det er sikkert ganske kjipt for fisken, da. Nei, det er sikkert helt forferdelig. Det er jo en grusom ting å gjøre. Oi! Hva tror dere? Tror dere det er en white crappy? Kanskje en blå en. En blå crappy, ok. Set the drag to four. Venter og spenning. Hvor står... Antall dreier. Ja, okay. Det er ok, fire, sånn. Og det er jo sikkert sånn at når han går langt opp, så er det mye press. Nå kan du trekke inn, nå må du ikke trekke inn. Nei, jeg... Holder bare... de knappene jeg har fått til å se meg. Ja, for det er jo en sånn indikator til høyre, og det er jo sikkert hvor mye fisken trekker. Kjemper imot. Ja. Så jeg tenker at hvis det er veldig mye press, og du fremdeles tar den innover, så tar den sikkert ryker snøret. Det er i hvert fall min drøm at det skjer. Sett seg på at de introduserer det, en slags type kompleksitet senere i spillet. Jeg føler at hvis fisken bryter snøret, det må være dette spillet sin versjon av Death Counter Accounts. Yes, helt enig. Tror dere dette spillet her kunne egnet seg til speedrunning? Altså, alt kan jo ende som speedrunning, da, men hvordan tror dere dette ville funket til speedrunning? Oi, nå var jeg forsiktig. Oi. Nei! Mistet du han? Nei, jeg tok for høy sånn... Var Death Counter present? Traction. Ja. What? Hvor er jeg må trykke på options for å gjøre noe? Oi, det var musikk. Ja, hva synes du om lyden så langt i dette spillet? Lyd og musikk? Det er jo ingen musikk. Nå er det musikk. Ja, nå, ja, kanskje. Jeg må assemble en ny rod, sier jeg, men jeg får ikke... Hvordan gjør jeg det? Og ja, for du må velge alle de individuelle komponentene. For nå har jo du snøret, du har en bobber, og du har en... Jeg vet ikke hva den her reelen heter på norsk.
Så da får du en krok, og så ser det ut som et løsskjegg og en tupé. Jeg vet ikke hva de med fisker du prøver å fange. Med en tupé? Ja, men løsskjegg og tupé, det må være en veldig distinguert fisk som trenger dette her. Dette er godt nok. Kanskje det er godt nok. Assembled. Nei, men, you do not have an assembled rod. Hva er en assembled rod? Oh my god. Kanskje du kan spørre han. Kan jeg bare hoppe ut i? Så du var jo veldig stor fan av Far Cry Primal. Kanskje ja. Det er den type jaktformen du egentlig ser etter. Du vil ha et spyd å fiske med. Gi meg et spyd. Ok, hva er det jeg har toglet over her nå da? Jeg må flytte på det over det igjen. Løsskjegget er det som mangles her, altså. Også det er et eller annet som du har selektet nå, en runding. Ja, det er den rundingen der som jeg mangler. Er det en terminal tackle? Jeg har ingen anelse. Ikke heller. Nei, terminal tackle, det er hooks. Må jeg gjøre en sånn? Ok. Det er tydeligvis en monoleader. Er det godt, dette godt nok? Ja. Tenkte du ikke løs seg, ja? Nei. Halleluja. Det kan jeg. Jeg har ingen idé hvorfor det virket. Du som er fiskeeksperten vår, Andreas, hva tenker du? Hva var det vi så klart hadde gått glippa der? Nei, det er jo kjempetydelig. Det er ikke sånn voice chat inn i spillet da. Så du kan gå bort og spørre han andre som står her. Mister, how do you fish? How to fish? I want bigger crappy, please. Do you know where I can find the best crappy? Altså, jeg føler at crappy er et sånn type Borat-navn. Ja, nå kjenner jeg at roen senker seg, altså. Nå står du der og venter på at fisken skal bite. Tidlig om morgenen. Det drypper litt regn. Fisken liker best regn. You can't open menu and rod this cast. Så klart ikke. Du må stå der og føle roen. Men dette her er et zen-øyeblikk. Det er jo ikke engang... Jeg kjenner det ikke. Det er ikke engang lyden fra naturen. Det er jo helt... Er det virkelig? Ja, det er fordi du må være helt stille når du fisker. Ellers hører fisken deg. Kanskje du kan bevege litt på tryllestaven for at fisken skal reagere? Sa du tryllestaven? Oh. Well, Jesus Christ! Du fant sneak-knappen, Jeanette. Ja, ja. Står vi her, da? Det ser ut som kompanjongen er nede utålmodig her. Would you mind, please? Jeg håper du tar godt betalt for de fiskekortene dine, Jeanette. Mye aktivitet rundt badestampene. Ja, ja, ja. Det blir en heidundrende ferie i 2023 når korona har senket sin fred. Senket sin fred. Ja, nå er alle trippelvaksinert. Ja. Jeg lurer på om det er mye griefing i dette spillet. Hvordan ser du for deg at man kan griefe i dette spillet? Du kaster liksom din sluk over... Oi! Over gøttet til den som står ved siden av deg, sånn at de vikler seg inn i hverandre, og så ryker du gøttet de mens de holder på å få en fisk. Tror du det skjer mye i virkelighetens fiskeverden? Å, ja.
At det er sånn fiskere løser konflikter, at de begynner å krangle med å krysse fiskegjøten. Hva er det for noe? Oi, en karpe. Oh yeah. Den har jeg jo hørt om. En sånn speilkarpe. Nice. Vet du hva de kaller de på... kaller seg selv på sosiale medier? Hva da? En instakarp. Nei, det funker til dårlig. Slapp han ut eller stakk av, mann? Det tok han med meg. Stakas fisken. Ok, så du må fange tre fisk nå, eller to fisk til, før du... Yep. Før noe mer kan, ja. Jeg slapper ikke rett utenfor bryggen nå. Ja, men jeg klarte jo den der quicktime-eventen. Åpner det ikke. Det er her grifingen som kommer inn i bildet. Ok. Det var jo rimelig chill, altså. Oi! Jeg liker at meldingen som kommer når du har fått fisk på kroken er time to strike. Yeah. Føler dere at de prøver å overdramatisere det? Eller er det sånn det er å fiske? Er det så dramatisk? Det kan jo være ganske crazy. Ja, altså, dere må jo huske at altså, the deadliest catch, eller farligste jobber og sånne ting, det gjelder alltid fisking alt sammen. Ja. Så det kan, om at det er fisking, det er den. Og så er klokken gjerne 5 om morgenen, og folk er litt grumpy. Mm-hmm. Men da er jo ofte det farligste dyret, det er jo mennesket selv. Mm. Exakt. Mm. Reel in the line at the first speed to remove a line slack. Ok. Oi, det er vaket til venstre. Det ser ikke ut som den som står ved siden av meg har så mye flaks da. Nei, kanskje de bare ikke er så flinke til å fiske som du er. Det er helt sant. Kanskje dette her er ditt kall i livet, det å fiske. Føler du deg inspirert, Grim, til å fiske til sommeren? Nei. Hva med noen av dere andre da? Dere har tenkt å ta opp fiskestangen og slenge dere løs mot moder natur? Jeg blir ikke inspirert av dette her, dessverre. Ikke... Blir ikke det? Mm-hmm. Ja, ja. Nei, det, vi må ta scenen til episode av Lars Monsen. Det pleier å inspirere. Ja. Mye mer enn dette her. Oi, du klarte det. Ja, fisken pleier å være, altså det er egentlig noe som har superappell til meg, for altså det er jo, man, du fisker maten som du selv spiser. Du jager din egen mat. Uten å kjøpe den på butikken, når du bare plukker den fra naturen og spiser den. Men jeg spiser ikke fisk. Så det er der det som fritningen skjer. Ja, det har vært for mye kokt fisk på hytten over årene som hytten. Og den fisken har ikke vært veldig god. Men ovensbakt laks er jo dripa. Hva sa du der? Ovensbakt laks er jo dripa. Ja, altså er det grillet, er det steikt, så kan det absolutt være godt. Men som sagt, jeg har fått for mye dårlig kokt fisk på hytten i løpet av livet mitt, så det har brent de fleste broene der. Ikke kokt i, altså. På absolutt ikke. Generelt sett er kokt kjøtt en nei-ting, synes jeg. Kan det grilles eller steikes, så bør det grilles eller steikes. Nei, spiser du ikke pinnekjøtt? Hva er det som skjer? Jeg spiser ikke pinnekjøtt, nei. This took a turn. Jeg er målløs. Oi, oi, oi. Faen, så... Spoon! Så mange... Ting! Dette er sluk! Jeg vet at dette er sluk!
Jeg vet en ting. Oh yeah, mission accomplished. To Mudwater. Sounds like delicious fish lives there. Kanskje det er muddy crappy? No, jeg må kjøpe lisens, selvfølgelig. dette er jo veldig realistiske aspekter da, at man må huske å kjøpe lisensen. Du må huske å putte på kroken. Oi, der gikk snøret, da må du ta og putte på hele snøret igjen. Altså, det er jo liksom, det er sånn som vi snakket om med Mudrunner, altså de litt klankige detaljene i simulatorer er jo en del av appellen. For det er jo disse detaljene som man vanligvis ville skippet i en strømlinjeformet spillopplevelse, men simulatorene anstrenger seg ytterst på å ha med de tungvinte, litt teite løsningene som er fra virkeligheten. Selv om det kommer på bekostning av godt gameplay. Jeg ser at du tenkte du skulle slippe lisensen, men nei da, jeg har tenkt på det. Og igjen, jeg synes jo det er litt kult da, for altså ting som det er ikke nødvendigvis det som gjør spillopplevelsen kjappest eller gøyest, men det er likevel altså den granen av autentisitet som det gir, det føles mer autentisk ut, selv om det er en dårligere spillopplevelse. Allikevel, da gjør du helheten bedre, tenker jeg. Eller kan gjøre helheten bedre. Mm. Kan. Mm. Altså, så det er sånn som med musikk, sant? Altså, hvis den er overprodusert, hvis den er for god, hvis alle tonene er perfekte, hvis sangen er helt ren, så blir det jo litt flatt. Det skal være altså, perfeksjon i imperfeksjon. Det skal liksom være en type naturlig, autentisk uttrykk, som ikke bare høres ut som det er perfekt fabrikkprodusert. Og det er litt det samme prinsippet jeg tenker når det er med simulatorene. De skal ha liksom plass til de autentiske delene som samtidig er litt kjipe. Så det perfekte er liksom sånn som når vi holder på med Steep, når Grim satser fast. Ja, altså det er en forskjell på designede teite ting og bugs. Bugs! Men hva vil dere heller? Vil dere ha den polerte, perfekte spillopplevelsen? Eller vil dere ha plass til litt sånne wonky realisme-greier? Jeg vil ikke, altså for noe realisme in real life, jeg vil bare gi meg smoothness. Ja. Hva tenker du, Helene? Nei, jeg spiller jo ikke så mye av disse type. Det nærmeste jeg kommer sånn her type spill er jo når jeg spiller Sims. Ja. Så jeg føler at det kanskje er svaret. Hva for grep? Men hallo? Hva med deg, Andreas? Det er jo du. Du ser jo den greien til høyre, sant? Jeg trykker riktig, og så trykker jeg på riktig sted. Men hva er det som skjer? Wrong spot. Reel in and max speed and try again. Ja, men se da. Kan du stå feil sted? Tror du var for nærmt den usynlige veggen? Det kan være. Å, litt mer. Å. Den der kontrolleren, altså. Er dette her wrong spot, folkens? Yes or no? Nei, du trenger den litt. Løft den litt. Nei, løft ikke snu. Prøv det der. Jeg tror på deg. Nei, ikke nå. Der har du den. Ok. Og så skal du inn i den hvite her. Det var litt sent også, jeg ville prøvd på nytt. Jeg gjør det. Kastet hele stangen på havet, men det er noe mer. Det jeg sier, dette blir for realistisk for meg. Jeg gjør det friket ut. Der er det noe som mangler da. Som hadde vært skikkelig realisme, så kunne man kastet stangen på havet. Ja. Ja, der, ja. Ah, here you altså, go. Når du ikke er dårlig, så går det mye bedre. Oh boy. Vet dere, kan man fiske i GTA 5? Det vet jeg ikke noe om, nei. Vet ikke. Nei. Jeg bare har litt sånn forventninger til kanskje GTA 6. At, jo, går ikke det an fra de der luksusbåtene fiske da? Jeg tror det går an. I can't wait.
Ja. Snakker om å kaste fiskestangen ut på vannet av sinnen og se for meg flere karakterer fra det spillet gjøre akkurat det. Og heller gå og svømme til fisken. En largemouth bass. A young one. Jeg ser at det finnes fiskemods for GTA 5, men jeg tror ikke det er en del av the core experience, dessverre. Og sånn sett er jo dette spillet her overlegget på alle måter. Som er fiskerelatert. Ja, absolutt. Ja. Så hvis du spiller GTA 5 og du savner fisking, så bør du låne dette spillet her på ditt nærmeste bibliotek. Her er det også PG-rating 3, så hvis foreldrene er irritert over at du som 10-åring spiller GTA, så kan du spille dette i stedet for. Og få den autentiske fiskeopplevelsen. Altså, jeg må si at det er et mye større sjanse for at ditt barn viser aggresjon og voldelige tendenser etter en time i dette enn i GTA. Ja, så du hørte jo på Jeanette i sted at hun ville kaste fiskestangen på havet. Ja. Jeg tror nok at dette her kan lett gjøre folk irritert. Men det er jo bra at det er et spill, sånn at hvis du kaster noe på havet, så er det PlayStation, det er ikke fiskestangen. Og det er jo mye billigere, for fiskeutstyr er dyrt, har jeg sett. Oi, har du med deg tekniske hjelpemidler? Ja, jeg vet ikke hva han gjør, men... Det var en gigantisk pad i forhold til denne hånden. Ja, han var litt sånn der 4-3 dimensjoner, så han var litt mye år. Jo, men altså... Alt er widescreen. Disse... Ja, nei. Ikke noe, jeg blir vel klokken... Ja, nå hadde jeg tenkt at det skulle være en dobbelt episode siden du koset deg. Så... Nei, men det er helt korrekt. Klokken er 3 minutter på hele nå, så vi må nok nesten ta og begynne å gi oss for dagen etter hvert. Vi tar og sitter oss ned og tar den standard avslutningen vi har gjort på hver av disse her første timene av episode, og det er jo da vi går gjennom våre opplevelser, om vi har nådd våre forventninger, og en yay eller nei om vi da ønsker å spille dette spillet videre. Så vi kan begynne med deg, Grim. Det er jo du som har sittet med kontrollene. Hva er din opplevelse, yay eller nei? Jeg har lært meg at når jeg skal foreslå spill til å streame, så prøver jeg å unngå å trolle alt for hardt. Dette var en ganske kjip opplevelse. En desidert nei. Føler du at altså, har forventningen din, altså, var det verre enn du forventet, eller bedre enn du forventet? Oi, dette var så mye verre enn det jeg forventet. Ja, ok, da har vi et solidt svar fra deg. Hva med det, Andreas? Hva tenker du? Er dette her, har det vært over dine forventninger, vært under dine forventninger? Har du lyst til å spille det videre, yeah or nay? Jeg forventer kanskje litt dårligere, faktisk. Men okay. Så er det ikke jeg som spiller det akkurat. Men ser du deg selv for at dette her kommer du til å suse ned på biblioteket og låne med en gang vi er ferdige her? Nei, det er... Dessverre, altså. Nei. Men jeg hadde et sånt mobilspill en gang. Ja. Som denne, altså, de gir litt sånn minner. Og dette er bedre. Enn det. Og, det er bedre enn mobilspill. Det er den, til, det er den sterkeste, sterkeste argumentet for vi har hørt i dag. Hva tenker du, Jeanette? Nå har vi jo sett på hyttetomten din her, og alle disse fisker rundt den. Føler du at det er en god gjengivelse av hyttetomten min? Yay or nay på spilling? Veldig god gjengivelse av hyttetomten min, absolutt. Altså, jeg har kost meg så mye. Jeg er så utrolig glad for at Grim har spilt dette i stedet for meg. For jeg vet helt 100% sikkert nå at jeg kommer aldri til å spille det. Nei, der har vi da en rimelig selvsikker nei. Hva tenker du da, Helene? Dette her, har dette vært den store fiskeopplevelsen din for i år, og er det yay eller nei på spilling? Jeg tror det er første gangen jeg sier rett ut nei. Så ingen mulighet for at du prøver dette selv? Absolutt ingen. Nei.
Ja, for min egen del så, vel, jeg hadde jo ikke så mye forventninger til det fra før av. Jeg forventet at det kanskje skulle være litt gøye sånne mikromekanikker på hvordan man gjør aktivitetene. Men det ser rimelig ut at du kaster snøret, og så flytter du kanskje bestikken og trykker på X. Det er ikke nok interaktivitet, altså. Og jeg trodde du skulle ha mer frihet i hvor du kunne bevege deg, og at de forskjellige fiskespottene skulle være mer variert. Det kan godt hende at mer blir låst opp etter hvert, men framgangen er jo rimelig treg. Så jeg må nok dessverre si at det er nok nei for meg også, altså. Jeg kommer nok ikke til å plukke dette opp med det første. Men det betyr jo, damer og herrer, at alle som da faktisk er fiskeinteressert, i motsetning til oss som sitter her i dag, dere har all mulighet til å gå inn på bergenbibliotek.no, søke dette spillet opp og spille det selv, for vi har ikke lånt det. Ja. Men med det må vi nok ta og gi oss for dagen. Jeg har vært Lasse Jørgensen. Med meg har jeg mine kolleger i spiltid med Grim. God dag, Grim. Hallo, Lasse. Er du fornøyd med spillvalget? jeg tror jeg har alltid vært en høylytt forkjemper for at biblioteket skal kjøpe inn alle spill som er tilgjengelig. Ja. Dette her får meg til å revurdere. Nei, det er viktig at biblioteket har en bredde, et breddetilbud, det er jeg jo helt enig med. Dette viser jo mye av bredden med at dette her er jo noe langt utenfor vår egen komfortzone. Ja, absolutt, absolutt. Ja, og med meg, Arja Thelene, er du solgt for fisking? Jeg er solgt for fisking. Ikke dette spillet. Jeg har også hatt med meg Jeanette, og du er på vei til hytten snart, du er du ikke? Når pandemien gir seg. Når pandemien gir seg, første stopp. Med fiskestang? Med fiskestang. Ordentlig fiskestang. ikke digital fisking. Nei. Aldri. Vi har også hatt med oss vår fiskeekspert, Andreas. Er du klar for fiskingen i sommer? Ja. Tror jeg. Ja, jeg tror nok at virkeligheten kunne gi en bedre representasjon. Ja. Yes, men dette her har vært første timen av fra Bergen Offentlig Bibliotek. Hvis dette spillet ser spennende ut til deg, så er det jo bare å gå inn på bergenbibliotek.no og bestille det. Der kan du også klart finne mye annet av det vi har tilgjengelig til utlån, så det er bare å gå inn på nettsidene våre. Men til neste gang, vi får snakkes. Ha det bra! Ha det bra! Ha det bra!